morgen, eller klokka er 10:30, det er ikke morgen, men for meg er det. Velkommen til Vlogmas dag 15. Jeg har sovet lenge. Det så deilig. Jeg kjenner at jeg har spist masse greier, dritt. Jeg veldig hoved i ansiktet. Nå skal jeg lage meg kaffe. Bounty. Jeg skjønner ikke hvorfor det bildet av en teaser her, og så får jeg det ikke. Hadde det bare ikke vært et bilde av den, så hadde jo jeg vært kjempeglad for hver eneste sjokolade, men nå blir jeg sånn... Hvor er Malteseren? Like Bounty også, though, men nå har det liksom blitt en greie. Til Superstar Arnis, det var den jeg fikk enten 1. eller 2. desember. Jeg redigerte litt for lenge, så jeg fikk veldig dårlig tid, men nå har jeg i hvert fall sminket meg, kledd på meg, og nå skal jeg gå til toget for å fære til... Nå er også morgen. Jeg har bare filmet litt. Se så fint det er. Den grønnfargen der. Så nå skal vi lage Christmas sweater. Vi har litt sånn diverse utstyr her. Diverse. Jeg kjøpte den her på Fretex i går. Det er rett og slett bare en sånn lyserosa. Ni min Halloween! Hei, oi ja! Og Valote. Her Valote. Å ja. Han den nye kjæresten min. Kom hit. Kom. Hei. Egentlig ta opp Mac'en og la videoen last opp mens jeg var hos sommeren, men det glemte jeg av. Det glemte jeg rett og slett av. Så da jeg skulle fære og så Mac'en i vasken min, så bare... Ups. Så nå går jeg til henne, mamma og han pappa, for de har bedre internett enn meg. Og så får jeg kose ut med henne Frøya, så det blir 2 hunder i dag. Oh my god, best day ever! Og så har jeg egentlig ikke noen plan. Så vi får se hva jeg har lyst til å gjøre. Jeg synes det er en tommel. Nå har jeg sett ferdig hjem til jul. Jeg var jo på den siste episoden i går, så nå så jeg den bare ferdig. Veldig fin slutt, men veldig cliffhanger slutt, og veldig sånn, jeg har lyst til å vite hva som skjer slutt. Så jeg har lyst til å lage noe godt, noe god mat, som ikke er pizza, så jeg spiste i går. Jeg fikk veldig lyst på nachos. Og for det så må jeg faktisk på butikken. Jeg filmet det litt i sted, men mamma de har jo kjøpt seg et sånn lite juletre. Men det er cute. Så nå skal jeg la Freya være alene, og mamma de har fått på lutefiskaften, så det er derfor jeg er alene her akkurat nå. Jeg er litt sånn rastløs, jeg er litt sånn, jeg har lyst til å gjøre noe, men jeg vet ikke hva jeg har lyst til å gjøre. Hva skal jeg gjøre?
Jeg har ikke lyst til å sitte og se på serie, jeg har ikke lyst til å se film. Da begynner vi rett og slett bare med å gå på butikken og kjøpe mat som jeg kan lage. Jeg har, for å være helt ærlig, ikke følt meg så veldig bra den siste par timene. Så jeg gikk innom butikken, jeg har kjøpt ting til nachos. Vegetar nachos, så det blir med bønner. Og så fant jeg ut, nå når du er tell til fem, så er du ferdig med å føle deg dritt. Og så skal du gjøre noe, og ikke bare sitte og synes ut på deg selv. Så da reiste jeg meg, kledde på meg, behagelige klær. Nå skal jeg sette på vaskemaskinen, jeg skal sette på oppvaskemaskinen. Jeg skal lage mat, jeg skal rydde litt her. Det går bra, det går bra. Nå er nachosen snart ferdig. Og så har jeg gjort klart her med cheese dip, rømme og guac, litt lime og så restene av nacho chipsen. Og så har jeg queuet masse YouTube-videoer. Jeg gleder meg, det blir godt. Jeg trener armene hele og kun for å gjøre det. The time is here. Klokka er 9:15 på lørdagskveld. Vi skal sette opp juletreet. Samtidig så skal jeg se Muppet Christmas Carols. Muppet Christmas Carol. Det var den jeg så i fjor da jeg lagde pepperkakehuset. Så jeg tenker, vi gjør det. Så jeg tenker at jeg vil ha treet her som denne monsteren står. Så jeg må finne en plass til monsteren. Så kommer jeg ikke til å gidde å si noe mens jeg gjør det her, så vi lager en liten timelapse, sånn som jeg gjorde i fjor. Enjoy! Mr. Scrooge, I presume? Yes! Nesten så jeg tror jeg fikk det finere i år enn jeg gjorde i fjor. Her er mistletein. Hvis noen av dere er venn med meg på Facebook, så er det denne jeg har på meg på profilbildet mitt akkurat nå. Og hvis dere ikke har skjønt det, så er det mistletein. Så jeg sitter under mistletein og venter. Men den er knekt. Jeg må gjøre det, korn! Nå vil kamera absolutt ikke fokusere på meg. Denne tretopperen hadde jeg jo i fjor. Let's get lit. Munnen har en stjerne, så trenger jeg jo strengt tatt ikke den. Men jeg er litt sånn, jeg tror jeg vil ha den på treet. Bare chillet, sett på YouTube og spiller Candy Crush. Så skal jeg legge meg klokka 1:15 faktisk. Det er så koselig her nå med juletre og lys. Så vi ses i morgen for vloggens dag 16. Så god natt.